con los terroristas. Sondre og Serena, god tur. Jeg håper dere har det bra. Pass på hverandre, vær forsiktig. Con los terroristas. Nei. Åh, vi er våkne i dag også. Vi våkna i dag, og så dusja vi litt. Så sjekka vi ut av hotellet, og så begynte vi ferden. Så skulle vi prøve å gå inn på Pentagon, men det dreit vi, ikke? Jo. Hvorfor det da? Vi orka ikke. Vi orka ikke. Så vi bestemte oss for at det ikke er iceberg i stedet for det. Vi tenkte at det er litt mer... Noe man gjør når man er syk. Ja. Jeg gjør alt når jeg er syk. Nei, så vi skal på Gettysburg, og så... Kan vi kjøre til Boston for jeg har familie? Dette er vår fantastiske turbuss. Den er rød, og den er liten. Sånn ser Serena ut i dag. Det døtter ting ut av kjeften. Jeg orker ikke mer. Spyr og... Sånn. Vondt i hodet. Det er jævlig mye skarpelser her. For det? For at det er så mange som har dødd her. Noen må jo ha blitt igjen. Svar da, Abraham. Svar. Abraham. Abraham. Faen for en steinfyr, altså.
Hallo, Harvard. Hvordan går det? Svar da. Con los terroristas. Mye!